Hei. En nå skal jeg synes som en steikøl. Det får jeg se. Hei, Oskar. Det lite steik. Jeg smaker den. Det var så steik. Hva her hender noe? Hva det? Det var steik den her. Fy, 14 nu. Ja, det var så stark. Oskar och Ellen. Hej då, hej.